Ja, da var det en ny tirsdag da. Det ser ut som de her kommer til å begynne å komme på tirsdagene. Ikke hver tirsdag, men ja, når jeg kjenner at jeg har tid til det. Så nå tenkte jeg vi kjapt kan ta og prate litt om elefanten i rommet, holdt jeg på å si. Og det er ikke meg, men surdeigsbrødet. Det gikk jo ikke helt som det skulle, føler jeg i hvert fall. Det ble et godt brød, men etter å ha snakket litt med Gjøran på Kompani Surdeig, så har vi vel egentlig kommet frem til at det var bare min skyld. Jeg har fått også noen gode tips fra folk som har kommentert, hvor 2 timer er alt for lite på den første hevinga. Mange sier både 5 og 6 timer, og det var det første Gjøran sa også, at denne heva for lite før den går i kjøleskapet. Så da har vi lært det. Og så er det også en sånn vanlig nybegynnerfeil er å steke den litt for lite, fordi den får farge ganske tidlig, og så blir den litt sånn stresset på det. Og her vet jeg også nå at jeg kan bruke temperaturmåler for å måle kjernetemperaturen på brødet, som skal ligge på rundt 97-98 grader. Så da hadde jeg på en måte vært i mål der. Men fader, altså kjedelig. Jeg har fortsatt liv i surdeigen, så vi skal lage en til, men da, som jeg sa på videoen, da lager vi ikke hele prosessen. Da lager vi bare litt av prosessen, for å si det sånn, og så ser vi resultatet, og så forteller jeg hva jeg gjorde annerledes. Men jeg tror vi er ganske sikre på at vi har funnet ut hva som var feil nå, altså. Men jeg gir meg ikke. Vi prøver igjen. Yes. Og tenkte jeg kunne ta litt om cocktailsene. Det som skjer med de, veldig morsomt å lage. Jeg lager de i store bolker om dagen, så i stedet for å lage en i uka eller 2 i uka, eller en i uka, så lager jeg ofte mellom 8 og 10 stykker av gangen. Og da har jeg mann til venninna til kona mi. De kommer på besøk, ofte da hver 10. uke. Mens de damene sitter oppe og skravler, så sitter vi her nede og skravler. Og derfor så er det også veldig viktig, hvis dere vil se hva vi synes om drinkene, så står det under hver av cocktailsa. Hva jeg synes når det gjelder smak og sødme og sånne ting, en poengskala, og så litt hva vi mener om den. Og da kan det hende du finner ut at Snorre har lik smak som deg, så da kan du begynne å styre deg til Snorre, eller meg. At du har lik smak som meg, så kan du begynne å følge meg. Så det er jo kjempefint, og det står alltid under videoene. Det er i hvert fall målet mitt å få til hver gang. Og så er neste punkt Riga-turen som kommer nå snart. Den kommer nå i midten av juli en gang, og da kommer vel videoen i slutten av juli, tenker jeg. Da skal vi, som sagt, 3 netter, 2 dager, for å sjekke om det her faktisk klarer å slå Alicante. Er veldig spennende. Det vi har gjort nå, jeg sa det i forrige, da vi boket flyet. Nå har vi boket hotellet, så nå vet vi hvor vi skal være hen. Vi har begynt å planlegge litt på turen, hva vi skal se og sånne ting. Altså, det er vanskelig å dra til gamlebyen i Riga uten å gjøre turisteting. For det er liksom det som er. Så vi kommer til å prøve oss på turisting. Det har vi vel egentlig gjort overalt. Men det som er litt spennende her, vi har funnet en sånn sjokoladefabrikk der også, som vi må få testet ut. Og der tror jeg det var et sånt sjokoladeverksted, hvor vi faktisk kunne lage vår egen sjokolade. Så vi vet ikke alt enda, men det skal bli kjempespennende. Hvis det er noen som har gode tips til ting de kan gjøre, ting vi må gjøre i Riga, enten altså turistting eller veldig lokale ting, så hadde det vært veldig gøy å vite. Så vi kan sikte inn det hvis det er nødvendig.
Så det vel egentlig hele updaten. Hva som kommer, det kommer flere drinker fremover. Til fredagen kommer en drink som heter, skal vi ta det nå? Den heter Floradora. Så får vi se hva jeg synes om den. Om jeg likte den eller ikke. Ja, det vel egentlig uka oppdatert. Jo, på lørdagen så hadde jeg også en livesending på Direkte Sport fra fjellet, hvor det var MMA-stevne. Det var kjempegøy. Jeg hadde med meg Egil og Anders, to andre skjeggebuster som meg. Vi holdt liv i streamen der i 3 timer. Ja. Så hvis dere vil se den, så ligger den på direktsport.no. Det må abonnement, vet jeg. Tror kanskje du får det med lokalavisabonnement. Jeg litt usikker på hvordan det funker nå, men du gjorde i hvert fall det før. Da tar vi den derfra. Men kom med tips til Riga da. Det det jeg trenger. Fint. Vi ses.